hvordan klarer vi å fremme en helsepolitikk i fremtiden til pasientens beste? Og da tror jeg at vi er nødt til å ha et ganske ærlig utgangspunkt. Jeg tror da at vi er nødt til å begynne med en analyse og se på litt av hvordan historikken har vært. Og vi er nødt til å være utålmodige og sulten på å ville fremme et helsevesen for pasientene sitt beste. Ofte så opplever vi at det blir kanskje en liten sånn skyttergravskrig, om det er privat eller offentlig, om det er en privat kommersiell aktør på helseområdet, eller om det er det offentlige. Sånn at du får på mange måter debatter som kanskje ikke gagner pasientens beste. Og som gammel politiker kan ikke helt dy med. For det var snakk om hva type ordninger vi skulle ha når vi skulle begynne å bygge ut barnehagetilbudet. Og du nevnte at jeg hadde vært barne- og likestillingsminister, ikke kun under Stoltenberg 1, men jeg under Stoltenberg, under Stoltenberg 2, men jeg under Stoltenberg 1. Og da hadde vi en viktig debatt under Stoltenberg 1. Og det var om vi skulle ha private eller statlige aktører som skulle bygge ut barnehagetilbudet. Og jeg sa en ting den gangen til min sjef, statsministeren, at for småbarnsforeldrene i Norge så er det knekkende likegyldig om det er et privat eller kommunalt tilbud. De vil ha trygghet for barna sine. Og litt det samme er det vi snakker om nå og det vi står oppe i nå. Og derfor så har jeg kalt overskriften på innlegget mitt, skal vi se, for helsepolitikk til pasientens beste. Men før jeg begynner så har jeg bare lyst til å gi dere litt faktaopplysninger på hvem er nå denne legemiddelindustrien i Norge i dag. Og jeg vet at mange av dere, både som helsepersonell og pasienter, kjenner godt en del av våre enkeltfirma. Vi er i dag oppimot 60 medlemsfirma. Og det som er ganske unikt for vår bransjeforening kontra vår naboland, det er at vi har alt fra store, internasjonale, tunge big pharma-selskap, og vi har også små norske oppstartsselskap som har hatt sitt utspring fra blant annet universitetsmiljøene våre, fra sykehusmiljøene våre, og som da nå har blitt til selskap som holder på å forske og utvikle på å få nye medisiner til pasientene våre. Bedriftene våre, de sysselsetter ca. 4000. Og det vi har ambisjon om, det er jo å bygge en ny helsenæring i Norge, og jeg kommer til å komme litt tilbake til det. Men så har jeg lyst til å si at jeg har møtt mange ulike næringsaktører opp igjennom årene. Men det jeg har opplevd innenfor denne industrien her, det er en særdeles høykompetent arbeidskraft. Og jeg har lyst til å si til dere at idealistene sitter ikke kun i offentlig sektor. Her er det engasjerte personer. Dere skulle bare visst hvordan de brenner for pasientene sitt beste hver eneste dag. Og så er jo en del av vår virkelighet, om vi liker det eller ikke, at dette er kommersielle aktører som bruker forskning, midler, som henter ut kapital, slik at vi kan få nye medisiner. Dette her gjør ikke seg selv, og uansett om du hadde fått en helt rød regjering i Norge, så ville de aldri klart å finansiere et statsbudsjett i fremtiden som hadde tatt høyde for det vår bransje gjør. Derfor så er det viktig at vi har partnerskapet som statssekretæren var oppe i. Vi har en produksjon i Norge, og vi skal ikke gjenta tallene som står her, men vi jobber da rundt ulike akser. Hva er så ambisjonene våre, strategien vår i legemiddelindustrien? Og da har vi listet det opp i fire viktige punkter som vi jobber veldig målrettet mot. Og vi ønsker jo at pasientene våre skal få riktig medisin til riktig tid. Og vi ønsker jo at Norge skal ha en gullstandard overfor pasientene. Vi ønsker at våre pasienter skal få tilgang til det beste. Og det handler jo om at vi ser nye helseutfordringer. Og jeg pleier å si det sånn at, vet du hva, er det en ting det kommer til å være nok av i fremtiden, så er det nok sykdom til oss alle. Og jeg mener jo at vi er nødt til å begynne å se på en del av utfordringene, på de nye helseutfordringene som en mulighet. Og jeg tenker det at vi har kommet til en situasjon i vårt land, der vi står overfor en fantastisk eldrebølge. Det er jo det vi har jobbet for i mange, mange år. Det vi kanskje opplever når vi snakker om eldrebølger i helsepolitikken vår. Jo, hva er det? Jo, det er jo et problem. Det er jo et problem at vi blir eldre. Vi diskuterer om hvor pensjonsgrenser skal gå,
og vi diskuterer hvordan i all verden skal vi være nok varme hender til å kunne løse disse utfordringene. Vi kommer ikke til å klare det uten at vi har teknologi og medisinske innovasjoner, gode diagnoser som vil komme til å hjelpe oss med en del av de utfordringene. Skal vi få til det, så må vi ha forskning, innovasjon og næringsutvikling. Og skal vi ha troverdighet på alle de tre punktene jeg nevnte, så er vi nødt til å ha et høyt etisk samfunnsansvar. Og konferanse var inne på dette her med at vi kan ikke reise mer på tur, og våre firmaer betaler ikke på den måten som det har gjort. Og det har vært helt nødvendig. For det at den verktøykassa vi har til pasientene, den må være så bunnsolid og så trygg at politikerne vet at dette står på egne bein. Og når det gjelder opplæring og kompetanse, så hevder våre firmaer og vår industri dette er et arbeidsgiveransvar. Dette her må det offentlige stå for selv. Jeg tok med dette bildet her. Dette her var et av det første bildet som slo meg og jeg fikk presentert når jeg var på firmabesøk før jeg begynte jobben i industrien. Og mange ganger så glemmer vi kanskje hva medisinsk utvikling faktisk har betydd. Statssekretæren var inne på det i forhold til at i dag så er mange av disse pasientene her friske, velfungerende. Det handler om at det er lidelser som er tatt bort. Og det handler faktisk også om at liggedøgn for denne pasientgruppa her nesten er fraværende ved norske sykehus. Og det perspektivet mener jeg at det er viktig vi tar med oss når vi nå skal utforme ny viktig politikk i fremtiden, som statssekretæren var inne på. Og så litt om denne industrien igjen, for jeg er nødt til å bruke noen faktatall. Det er jo slik at dette her er som spørsmål, første spørsmål i dag ble stilt på, det er langsiktig utviklingsperspektiv vi snakker om. Og mange av våre store firmaer bruker store andeler av sin fortjeneste til å forske og utvikle til nye innovasjoner. Så er det kanskje en del av dere som ikke vet at en av de største investorene i en del av våre legemiddelselskap, vet dere hvem det er? Det er jo du. Oljefondet vårt investerer en masse i våre legemiddelfirma. Og det da jeg sier til mine gamle kollegaer, og da tar jeg dem av og til litt hardt i slipset i skjerpet, og så sier det, ja, men da må det være en sammenheng mellom å ville investere av fellesskapets kasse til nye innovasjoner, til at det må være vilje til å kommersialisere og ha et pasientmarked der, som skal få nyte godt av disse innovasjonene våre. Og da holder det ikke om vi bruker mange milliarder til Innovasjon Norge, som kan utvikle og stimulere vekst, hvis at den samme staten ikke vil bruke disse innovasjonene til bruk til pasientene. Sånn at derfor jobber vi mye med næringsutvikling opp til politikerne, ikke kun til helsedepartementet, men også til forskningsdepartementet og til næringsdepartementet. Og der vil jeg gi regjeringen honnør. Det har aldri skjedd så mye positivt på legemiddelområdet som det har gjort nå de siste årene. Derfor så venter vi på spenning på nye legemiddelmeldinger, og jeg tror dere må tro meg som gammel Arbeiderpartipolitiker når jeg sier det, om en blå regjering, for det er godt arbeid. Når det gjelder langtidsmeldinger på forskning og innovasjon, så var nettopp dette området her løftet til et satsingsområde. Og jeg tror at det kanskje regjeringen har sett, det er at helsepolitikk kan handle om noe mer enn krangel om sykehus i Molde og Kristiansund. Vi kan løfte helsepolitikken til positive ting hvis vi ønsker det. Og nettopp på dette området her, så har vi muligheten til å gjøre det på en veldig positiv måte, og uten at det koster for mye penger. Antall kliniske studier i Norge, det øker litt. Og det er veldig positivt, for vi har hatt en negativ utvikling. Det har betydning selvfølgelig for industrien, men det viktigste er at det har betydning for pasientene våre. Pasientene våre kan delta på utprøvende ny behandling, og våre leger kan være med i verdensklasse med å hele tiden være oppdatert på kunnskap. Det er viktig. Og så må jeg må bare ta med MS-feltet, for på fredagen så var jeg på bedriftsbesøk hos et av våre medlemmer.
Og MS en, ja, vi definerer som en kvinnesjukdom. Mange får det i ung alder, og jeg vet ikke hvor mange henvendelser jeg har fått siste årene på. Kommer det ingenting for denne pasientgruppa her? Og alle som har en MS-pasient i sitt nære, vet hva det kreves. Og det koster samfunnet vårt enormt. Og nå er det faktisk slik at vi innen ikke kanskje alt for mange år kan oppleve kurativ behandling på MS. Og vi har faktisk nå 14 søknader om kliniske studier innenfor MS. Og det viktige er jo at vi klarer å tenke noe mer. Jeg ofte blir kreft liksom det store som får oppslag i media, men jeg har bare lyst til å si at det skjer utrolig mange positive og spennende ting, og vi har lyst til å være med og dele det bildet til offentligheten. Helseomsorg 21. Vi var på et fellesmøte for kort tid siden og presenterte nå regjeringen sitt oppfølgingsarbeid. Og nå må jeg nesten ta meg selv litt i nakken så ikke blir for rosende til regjeringen her, men jeg har lyst til å si det var imponerende måten dere følgde opp. Med et eget råd, med et sekretariat som etter hvert da vil bli løftet inn til forskningsrådet, med personell som vil komme til å følge det opp, men til og med en egen konkret handlingsplan som regjeringen vil legge frem i november måned. Og det betyr konkrete tiltak. Der sitter pasientforeningene representert. Jeg mener at det tre ulike aktører, hvis jeg ikke husker feil, som sitter der. Det vil gi muligheten til å bruke medvirkning, og det kan utmeisle en helt ny politikk, der vi ikke sitter og krangler om det er kommune, hvem har ansvaret, hvor tid skal denne pasienten her ut av sykehus, kan vår bransje få lov til å dele kompetansen vår med legene våre, og gjøre det på en transparent og god måte, uten at vi blir mistenkeliggjort for at vi tar med en lege på tur. Vi er nødt til å få et nytt system for det, og jeg tror nettopp at Helseomsorg 21, mellom partnerskapet mellom privat og offentlig sektor, så kan vi få til helt nye grep i Norge som vi aldri har fått det. Jeg kunne holdt en egen innledning på det nå, men det har ikke tid til, så jeg er nødt til å gå videre. Prioriteringsdebatten. Det var USA-sekretæren litt inne på. Men det som slår meg, det er jo det at det ofte handler om, og dette her er bare litt faktatall. Når vi hører om nye dyre legemidler, så kan det jo virke som at dette her vil ta knekken på hele helsebudsjettet, men da må vi begynne å se på hva er det vi snakker om. Det utgjør en liten andel som disse tallene her viser, og derfor er det viktig å få det på rett spor. Jeg tok med noen avisklipp til dere, for det at dette her handler om det virkelighetsbildet som jeg mener en del av våre offentlige etater ønsker å gi befolkningen. Og hvorfor er det slik? Hvor er ambisjonen for pasientene hen? Jeg vil påstå det, at det har vært en meget vellykket politikk siden 2005. For i den meldingen som har virket frem til nå, så var det et veldig klart mål at den ville ha lavest mulig pris på legemidler, og det har den klart oppnå. Men kanskje har den tapt noe i mellomtida. Og i en situasjon der vi kanskje nå får 10 nye kreftlegemidler som våre dyktige onkologer kan benytte seg av, så må vi jo ikke gjøre det til et problem. Vi vet at en kreftlidelse kan være forskjellig om den er lik, om det er nesten en lik diagnose som kan være forskjellig fra pasient til pasient. Det at våre dyktige leger kan få et utvalg å velge, må jo være et gode for et samfunn å komme dit. Men jeg opplever at den debatten, slik den har blitt nå, er et problem. Og da stiller jeg spørsmålet, har vi da fått en helsepolitikk til pasientens beste? Og der mener jeg at pasientforeningene og legene må være veldig mye mer tydelige. De er nødt til å tørre å ta en posisjon i den offentlige debatten med det en ser og det en har av kunnskap. Og det vil politikerne faktisk ha. Og det er jo slik at for politikerne så er det ofte komplisert. Det er tidsklemme, det er en politiker vet ikke alt. Men en er veldig avhengig av å lytte på sine fagmiljø. Og da er det jo slik at er de ulike fagmiljøene i kunnskapssenteret, i SLV, i helsedirektoratet, hele tiden godt nok oppdatert. Jeg sier bare en lite parentes på det uten å si mer, retningslinjene våre. Det er en guidelines for legene våre, og det er kanskje et tegn på at det ikke er godt nok. Litt i forhold til privat og offentlig. Velferdssystemet vårt er vår forsikringsordning. Og vi
kommer til å få helt andre former for debatter på forsikringsordninger, private eller offentlige, enn det vi har opplevd frem til nå, hvis ikke det offentlige vil komme til å levere på tilgang av moderne medisiner i fremtiden. Vi ser at de som har penger kan allerede i dag gå til Aleris og kjøpe seg nye kreftbehandlinger. Legemiddelindustrien i Norge har påpekt det nå i 4 år, at dette her var den utviklingen som kom til å komme. Vi er bare i starten på det. Jeg tror at gjennom gode partnerskap så vil vi kunne unngå det, og jeg mener jo at det vil være en fallitterklæring. Så skal jeg avslutte med å si at vi har i dag et finansieringssystem av legemidler som ikke er bærekraftig. Og det er faktisk slik at er du heldig som pasient og får en diagnose og en sykdom der du kan få medisinene dine utenom sykehus, ja, men da har du rettighet og tilgang. Men er du da uheldig og får en kreftdiagnose der dette her er under utarbeidelse i dag, i systemet så kan det gå opp til et år før du får svar. Og vi er nødt til å ha et system som er mer bærekraftig, og vi har foreslått sammen med kreftforeninger og sammen med Oslo Cancer Cluster, la vi finne rammer eller et fond, og la vi få individuell mulighet for legene, også på sykehusfinansierte legemiddel, til å kunne gi refusjon på akkurat samme måte. Da skal jeg begynne å avslutte, for nå har du reist det, og det er mye å si på det meste, men dere ser hva som står der til slutt. Informasjon er viktig. Det er store mørketall i forhold til feilbruk. Og jeg tror igjen at vår bransje kan spille en veldig god rolle på en del av de løsningene som både kommunene og sykehusene opplever når det gjelder pasientbehandling i dag. Takk. Det er spennende å være i en sånn forsamling.